Baklysa går ofte I stykker på BMW, spesielt de der LED-stripene som inne I lykta, og det en veldig dyr affære å bytte. Å bytte indre lykt koster med originaldel 2800 for delen, og så helt sikkert en halvtime for jobben, så I hvert fall 4000 kroner vil anta. Bytte ytre del koster delen, altså hele lykta koster 5000 kroner. Og jobben sikkert en halvtime, så jeg tipper sånn 7-8000 kroner for å bytte den, hvis den går I stykker. Ofte så det den lille delen her som problemet. Jeg har akkurat byttet indre baklykt. Det kostet 2800, jeg kjøpte hele lykta, men jeg tok ut den delen her fra den gamle. Og så putta jeg inn I den nye, som veldig lett å demontere. Det to skruer du demonterer. Åpne hele lykta, som når du skal skifte pære. Og så bytte ut den delen her. Den her kan også kjøpes på internett. For meg kostet jobben ingenting, fordi at jeg hadde den her gamle fra før. Men den delen kan også kjøpes på nettet. Koster en 50-lapp, så mye penger å spare på å være litt handy med BMW.